Her på Ganderud legges ned tusenvis av dugnadstimer med anlegget hver eneste vinter for at barn og unge, store og små, skal kunne få glede av å gå på ski. Så fort kuldegradene kommer, så er vi i gang med å produsere snø. Det som er moro for oss er at snøen lages med 100% fornybar energi. Det er ren snø og rett og slett ren skiglede. Det er bra for oss, og det er bra for miljøet. Moro å være med, det er jo når ting skjer. Sitte hjemme på sofaen da, det er helt meningsløst for meg. Det er bare gøy. Onsdagstrend på Konnerud, det er en gammel tradisjon. Vi har 50-årsjubileum her nå i år. Det er ca. 500-600 barn i alderen fra 1, 2, 3 år og oppover til delse av 14.